Museet i Narvik forvalter og formidler kommunenes historie. Nå har podcasten ekspedert fra Narvik Museum i samarbeid med forfatteren Jan Petter Pettersen laget 5 foredrag som legges ut på YouTube. Foredragene forteller om det tyske angrepet på Narvik og de følgende krigshandlingene som senere blir kalt slaget om Narvik. Jan Petter Pettersen bor i Narvik og har gitt ut 2 bøker med analyser av felttoget i nord. Og ei bok om EXU, etterretningsorganisasjon som var aktiv i Ofoten fra 1942 til 1945. Med sin interesse for hva som skjedde i 1940 og med sin erfaring fra krigsskolen og som offiser i infanteriet, har Jan Petter Pettersen bidratt til å sette lys på hendelser som ikke har vært i fokus tidligere. Narvik Museum håper med dette bidraget å spre gammel og ny kunnskap om felttoget til general Fleischer, og dermed formidle viktig Narvik-historie. Dette foredraget omhandler fjellkrigen. Ekspedert takker Thomas Haugen, Alf R. Jakobsen, Narvik-senteret og Stein Arne Fedreheim for tillatelse til å bruke kart, bilder og tegninger for å illustrere foredraget. Ja, etter angrepet 9. april og den tyske frammarsjen var startet nordover mot Setermoen og Bardufoss, så mobiliserte jo general Fleischer 3 bataljoner. Det var jo Alta-bataljonen i Finnmark og 2 bataljoner, altså Trondheims og Lyngen i Troms. I tillegg overførte han Trønder-bataljonen fra Øst-Finnmark ned til Setermoen. På Setermoen lå jo 2. bataljonen i R15, altså det vi kaller for Hylmo-bataljonen. Den ble jo da umiddelbart sendt frem for å stoppe den tyske fremrykningen og hadde stoppet den ved Lapphøen. Tysken kom jo ikke lenger nord enn ved jordbrua, som vi sier, med den rett før du bekker ned til Fossbakken. Der ble den fremste tyske patrullen stoppet. Så trakk de seg tilbake og grov seg ned ved Veilund, altså ved Lapphøen. Og der hadde de et forsterket kompani som da lå i stilling der med en norsk bataljon, altså Hylmo-bataljon, mot seg frem til 24. april, da 6. divisjon hadde fått dratt sammen 5 bataljoner i tillegg til det sterke skolekompaniet. Da var styrken komplett, og han valgte å gå til angrep den 24. om morgenen mot Gratangen. Det gikk jo dessverre ikke så bra. Men Gratangen ble jo inntatt i løpet av den 29. etter de tragediene vi hadde i Gratangen, dessverre, med betydelig tap. Men styrken var jo redusert nå fra 5 til 4,5 bataljon. Etter en stund så ble jo Trønderbataljonen reorganisert til en halv bataljon, men han kom jo med noen dager senere. I mellomtiden så var jo de allierte kommet. Det var jo 3 britiske bataljoner som var kommet i midten av april. De første kompaniene var jo landsatt i Sjøvegan og Lavangen og var jo delvis med som sikring allerede i midten av april. Men det var jo ikke mye effekt av dem, for å si det rett ut. Du fikk 3 franske alpejegerbataljoner i slutten av april. Og 2 bataljoner med fremmedlegionærer i børjan av mai da. Det er jo de som ble satt inn i Bjerkvik. Og så kom da tidlig mai kom da også 4 polske bataljoner. Men det som kjennetegner, det er jo 12 bataljoner og en formidabel styrke. Det er jo at øvingsnivået var veldig labert. Mye dårligere enn det vi forbinder med. Det var vel egentlig bare de 2 fremmedlegionærbataljonene og en av de britiske som egentlig var profesjonelle soldater. De polske hadde brukbar treningsnivå, mens de øvrige franske og engelske var noe av semrere kvalitet, for å si det slik, som soldater. De ble jo gruppert i randsoner til kampområdet. Fra Salangen i nord, via Gratangen, Harstad, med å kunne ta Bardufoss også da, og ned mot Bogen og Ballangen. Altså i randsona rundt det som skulle bli stridsområdet etter hvert. Og der var det jo den norske hovedstyrken var. Det var jo Fossbakken, aksen Setermoen, Fossbakken, ned mot Gratangen, og så da videre fjellet over mot Bjerkvik og så mot Bjørnfjell. Det var jo der hovedkampene ble, slik at på mange måter så var det en delt operasjon, og det er jo det som vi også har snakket om tidligere, at
at det var ulike strategier. De allierte ville krype opp langs kysten. Churchill ville angripe Narvik for enhver pris frontalt, og gaudde om det flere ganger, men det ble jo ikke gjennomført. Mens den britiske, eller den allierte britiske generalen da, Mackenzie, han ville krype opp og gå i land i Ballangen og Bogen og krype opp langs kysten og ta Narvik når våren kom, at de kunne unngå å stampe i djup snø som de gjorde. Slik at det var uenighet mellom de allierte og nordmenn, og de allierte så ulikt på dette her. Men i alle fall, der var det. Da angrepet mot Gratangen ble satt inn den 24. mai, så gikk det altså 3 dager, så var den 28. og 29. så var Gratangen intakt. Så reorganiserte Fleischer styrken. Han mente, som det står i historiebøkene, at han hadde for dårlig kontroll på bataljonene. Nå skulle han vel egentlig ikke ha sånn direkte kontroll på bataljonen, for han hadde jo 6. brigade som hadde ledd det imellom seg og bataljonene. Det var jo de som styrte bataljonene. Divisjonen utstedte direktiv. Brigaden utstedte ordrer. Men i historieboka har han jo nesten oversett brigadenivået. Det er litt synd, fordi at det blir en forkjært fortegnet i historien når man gjør det. Men sånn er det bare. Men det sies at han ville dele 6. brigade i stedet for å ha 5 bataljoner pluss skolekompaniet. Skolekompaniet ble oppløst, og soldatene ble utnevnt, eller elevene da, ble utnevnt til sersjanter, og styrka befalsoppsetninger i alle bataljonene og fordelt. Så han hadde da de 4,5 bataljonene, og delte han da i 2, 6. og 7. brigade. Slik at 6. brigade, det var den bestående av Troms-bataljonene i Trondenes og Lyngen. Mens 7. brigade ble bestående av Alta-bataljonen og Hylmo-bataljonen. Og de skulle altså angripe da på 3 akser i tillegg til at franskmenn ønsket å komme med. General Betuard var kommet frem, og de avtalte med Fleischer at de skulle komme inn med i striden. Og det ble da enig med at angrepet mot Bjerkvik, som ble igangsatt 1. mai, skulle skje på 3 akser. I nord skulle 6. brigade gå i Gressdalen, og så skulle 7. brigade gå over Roasmed og helst Øse. Og så skulle franskmenn gå i Labergdalen og slutte seg til 7. brigade når de kom opp til Øse. Men riksveien var demarkasjonslinjen, kan du si, skille mellom franskmennene og 7. brigade. Så sånn var det. Planen til Fleischer, det var at han skulle ha fremgang på flankene, det vil si i Gressdalen i øst og over Øse i vest. Og så skulle da den tyske styrken, som han visste hadde gruppert seg opp på Roasmed og Legasplateauet, de skulle bli nødt til å trekke seg tilbake når flankene presset på. Det gikk på ingen måte slik. Det som skjedde var at tyskerne hadde kraftsamlet med delvis 2 bataljoner oppe på plateauet og i Gressdalen. De behersket både Gressdalen og Øse med ild, automatild, fra brinka, fra fjellkanten av fjellplateauet. Slik at når 2. bataljon, Lyngen bataljon, angrep i Gressdalen på vestsiden av Gressdalsvannet, så ble de tatt under ild fra Brita Skare, altså fra fjellet, og måtte stoppe og trukke tilbake med tap. Slik at aksen i Gressdalen, den stoppet. Senere så gikk jo Trondheims bataljon over på andre siden, på østsiden, og klarte å forsere, nei, unnskyld, Lyngen-bataljonen gikk over på østsiden og klarte å forsere den, men det var etter at Trondheims-bataljonen hadde gått tilbake og gått opp i Legasfjellet og hjulpet Brigade 7 med å angripe. Så hovedkampene, de ble på det relativt smale fjellplateauet Roasmed på vestsiden av Legas og delvis på østsiden av Legas. Det var starten på fjellkrigen som ble utkjempet mellom den 1. og 13. mai, da de kom seg ned til Vassdal. På den 3. aksen så gikk det ikke i det hele tatt, for å si det mildt. Den bataljonen som basket i Labergdalen, Labergdalen var jo et snøhold med bratt oppstigning, masse snø, og det viste seg at det var kun en tysk tropp som lå opp i snøfjellet som klarte å stoppe bataljonen i hele uka. Og etter en liten uke så måtte han trekke seg ut med frostskader og utslitt,
Og så kom en ny bataljon inn, da vi kom inn, satt inn opp med, ved Øse. Men det var ikke fart i dem i det hele tatt. Nordmenn hadde jo avgitt ett av de sterke kompaniene fra Hydmo-bataljonen, KP5, under ledelse av kapten Hanekamhaug, til å hjelpe franskmenn. Og det hjalp jo litt på, men det var ikke nok. Slik at etter hvert så ble det bittre og hårde kamper oppe på Roasme for å få herredømme over dette relativt smale platået. Men det er jo helt klart at et sånt fjellparti favoriserte forsvaren. Og tysken hadde altså deler av to bataljoner gruppert på begge siden av Leigas skare. Slik at da de først klarte å erobre høyde 785, altså kanten av Roasmeplatået på nordsida, så fikk de et fotfeste oppå. Men å ta den såkalte høyde 842, som da lå litt nord for Roasmetoppen, altså, det var vanskelig. Tyskerne de var på det tidspunktet altså nærmest forsvart av en bratt skråning på venstresida, altså ned vestsida ned mot Øse. Det var vanskelig for nordmenn å forsere den. Og enda mer, for ikke å si umulig, å komme fram på østsida, for der var ruva den voldsomme Leigas massivet. Slik at nordmenn måtte ta dem frontalt. Og det klarte de med, skal vi si, to teknikker i tillegg til dyktige angrep fra soldatene. Det var at de fikk flankerende mitraljøseild fra flanken. De trakk en mitraljøseavdeling opp i Leigastien, så langt opp de kom, og fikk skyte flankerende inn mot høyde 842, og da klarte de å få en viss overtak. Dernest, og det var særlig den avdelingen fra Alta-bataljonen, og et kompani derfra, altså et kompani fra Trondheims-bataljonen som var kommet opp, de utgjorde en egen slagstyrke, en stridsstyrke, og angrep mer sør-østover mot Leigas skare på andre siden av Leigastien. Der fant de ut etter hvert, altså nordmenn var jo veldig gode skyttere, og mens tysken var mer utrustet med tunge automatvåpen, og også lette automatvåpen, Schmeichel maskinpistol. Og det hadde jo ikke nordmenn. Altså, maskinpistolen var jo et kortholdsvåpen som kunne brukes i nærkamp. I tillegg hadde de håndgranater. Slik at nordmenn hadde jo ikke det, og de ville unngå en nærkamp for enhver pris. Men nordmenn var gode skyttere. Sivile skyttevesenet stod krutsterkt på landsbygda, det var skyttelag og skyttebaner i alle småbygden. Slik at var det noe de kunne, så var det skarpskyting. Mange var jegere, både på fjord og fjell. Skaut på seil og skaut på ishavet, men skaut også på vanlig jakt i skog og mark. Slik at de begynte å skyte på lange hold. 500-600 meter kunne de prikkskyte tyskene som lå i stilling, uten at de kunne forsvare seg. I tillegg til at de norske mitraljøsene, selv om de var store og tung, så hadde lengre rekkevidde enn den tyske. Og gradvis klarte de å tvinge tysken ut av stillingene bakover. Tysken de utviklet det som vi i dag vil kalle for oppholdende strid. Altså de opptar striden, og så forsvarer de seg lenge nok til at de kan trekke seg ut i relativt ordnet forhold uten å måtte være i en avgjørende strid. Slik at avdelingen er intakt etter det de tok seg ut, men de måtte oppgi terreng. Og med da den ene foten i bakken som tysken hadde hele tiden, det var at de hadde gjerne foran hovedstillingen hadde de en liten stilling. Slik at nordmenn måtte først bekjempe den, og så kom de inn i hovedstillingen. Og når den trakk seg ut, så var det ikke lenge før de var i en ny sånn liten opptaksstilling. Slik at det var kamp fra posisjon til posisjon, altså fra knaus til knaus, helt til de var nede i Vassdalen. Slik at de kampene på Roasmeplatået, de er underestimert, altså. De var beinhard for nordmenn. Og vi må jo også være klare over det at det var over tregrenser. Slik at nordmenn måtte jo hente, altså de norske styrkene måtte jo hente maten sin nede ved Kvernmoen og delvis enda lengre bak. Det var der middagsmaten ble laget. Så måtte de trekke det på kjelka opp på Roasmeplatået. Det er jo flere hundre meter stigning. Og da de begynte å komme ned mot Bjerkevik, altså mot forbi Leiga, altså ned mot Vassdalen, var det snakk om 5-6 timer i transport av mat. Og det sies at Major Hylmo så på, for han hadde sitt kor litt lengre bak da, mot Kvernmoen. Han en dag stod og så på de passerte guttene, og han var nesten på gråten. Han tenker på de slitasjen de hadde for bare å få fram mat, i tillegg til alt det andre de var utsatt for. De hadde jo bare en sovepose, eller en lakenpose med to tynne ullteper. De lå på skien sin, eller ris hadde de ikke. Da måtte de gå ned til Kvernmoen, eller ned i skogbandet,
og hugge og dra med seg opp at de hadde en viss isolasjon under soveposen. Og det hadde de med de færreste nettene at de hadde det. Det var en beintøff start på felttoget de hadde, disse guttene der oppe. Det sies jo det at ca. 25% av styrken til enhver tid var i transport av mat og forsyning og ammunisjon. Fra de forlot Kvernmoen og til de var kommet til Bjørnefjell og kapitulasjonen var over en halvannen måned senere. Slik at i tillegg til patruljevirksomhet, vakthold, kamp, så vi var altså en fjerdedel av styrken i transport. Slik at det var jo ingen fred å få. Det var jo ingen hvile å få utover litt søvn innimellom. Så det var liksom kampen ned mot Bjerkvik. Nå kunne man jo sagt mye om den franske innsatsen. Du sier, man kan ikke si så mye om den, for den var veldig laber. Jeg vil nesten gå langt og si det at de sinka den norske fremrykningen over Øse. De gjorde i realiteten ingen. Ved to ganger skulle de være med i et felles angrep. Det var mot Ørnfjell og senere mot Snøfjell, og begge gangene svikta de. Slik at det var jo grunnen til at da de franske fremmedlegionærene gikk inn fra sjøen den 13. så skulle nordmenn presse, og franskmenn presse frem mot Snøfjellet og Ørnfjellet og gå ned i Vassdalen bak, og så den fella som det, da Bjerkvik utgjorde for tyskerne skulle klappe sammen med norske og allierte styrker bak dem i Vassdalen. Den slo ikke til, for franskmenn angriper ikke, og da hadde 6. divisjon gitt ordre til Alta-bataljonen at de går ikke frem hvis ikke franskmenn gjør det, for de hadde dem brent seg på dagen før, og det kostet norske liv var franskmenn sviktet den gangen, og det gjorde de også nå. I mellomtida, og det sier vi historien alt for lite om, at 6. brigade, de klarte å presse seg ned på bak Vassdalsfjell og Legastid, og gikk ned i Vassdalen, men de kom ned da den 14. Men de gikk ikke ned i Vassdalen, de gikk opp på Nevefjellplateauet, og slo seg opp på det fjellplateauet der, og etablerte seg der. Så i realiteten måtte den tyske styrken som da var i Bjerkvik begynne å trekke seg ut for ikke å bli omgått. Slik at det var en mindre styrke som var igjen, som fremmedlegionen møtte da de kom inn. Det var stort sett den tyske styrken av skal vi si, marineinfanterister. Det var jo ikke mindre enn 2600 mann av de marinegastene som overlevde senkningen av 10. og 13. april. De ble jo kledd opp som infanterister, stort sett av materiell som de tok på Elvegårdsmoen, våpen og utrustning og uniformer fra nordmenn. Og de ble vel gruppert i ca. 17 lette kompani, delt inn på tre frontavsnitt. En bataljon, de ble gruppert i tre bataljoner. En mellom Bjerkvik og Øyjord, en bataljon i Narvik, og en mellom Narvik og Riksgrensa som forsvarte jernbanelinjer. Slik at det var vaktstyrken som forsvarte de strandlinjene der. Slik at det var hovedsakelig marineinfanterister som franskmenn møtte. Det er kanskje litt galt å si at de ikke var gode soldater, for det var de. De hadde en ganske omfattende militær opplæring, også i vanlige infanteridisipliner, de marinegastene til Tyskland. Så de var nok langt over en gjennomsnittlig norske soldat i utdanning og til dels utrustning. Ja, da har vi kommet til Bjerkvik, og de klarte da å ta, fremdeligende tok de da Bjerkvik den 13. og fått mye oppmerksomhet rundt det da. Mens den norske 6. brigade gikk ned i Vassdalen og opp på Kuberg-plateauet og Nevefjell-plateauet. Og var der oppe da den 20. opp der og etablerte seg, ja, litt før det, faktisk den 15. 16. hadde de fått fotfeste der oppe. Alta-bataljonen kom ned, altså 7. brigade da, ned i Vassdalen til Hartvikbanen den 14. Da ble Hylvo-bataljonen trukket ut og skulle forberede å være med i angrepet på Narvik, som på det tidspunktet var fastsatt til å være den 21. altså bare en snø uka senere. Så det var grunnen til at de, og Alta-bataljonen som da utgjorde 7. brigade, ble da liggende i Vassdalen fram til den 20. da de ble satt i angrep opp mot Lille Ballak. Så det ble da på mange måter et skille i krigen. Når de da var kommet dit, både 6. brigade og 7. brigade,
så ble det en pause i stridshandlingen fra rundt den 21. til henimot 28. 29. mai, en såkalt stille uke. Ja. Etter at når de kom til Bjerkvi, så ble det en naturlig pause på mange måter. På norsk side, så 6. brigade, den var jo ledet av oberst Løken, som vi har som lederen fra starten av. Han ble utnevnt til ny sjef for den stedfortredende divisjonskommandoen oppe på Rundhaug. Da ble det sjefskiftet der, og oberst Berg, som var i forsvars- og kommando, han ble utnevnt som ny brigadesjef. Jeg tror nok også at etter Grattangen så hadde Fleischer et ønske om å få en litt yngre, og kanskje litt yngre brigadesjef inn. Og i møtet som general Ruge og Fleischer hadde den 6. mai, så ble de enige om dette her, at det skulle overføres en del offiserer fra forsvars- og overkommando som overtalte det der, og til 6. divisjon. Og oberst Berg var en av dem. Og han overtok da den 12. Da var han fremme ved Leigas og tittet på kampområdet. Og bestemte seg for hvordan han ville gjøre dette. Han ivra jo for et østlig alternativ. Slik at det som da 6. brigade hadde gjort å klatre opp på Kubergplateauet, det var helt i hans ånd. Fleischers strategi, det var jo hele tiden, og først etter at Grattangen var tatt, det var å ta Bjerkvik. Og deretter så ville han ta Bjørnfjell, for så å ta Narvik. Det vet vi jo at de allierte ikke var enige i. De ville ta Narvik med to strategier. De hadde delt strategi. Churchill hadde gitt ordre til sjefen for marinestyrken, og for så vidt hele styrken, Lord Cork, at Narvik skulle tas frontalt fra sjøen så fort som mulig. General McKessie, som leder landstyrken, han hadde fått en annen ordre som var litt mer forsiktig. Man skulle ikke gå i land på besatt strand, og han ville krype opp langs kysten, og så gå i land på nord- og sørsiden av Ofotfjorden, og så krype opp fra Bogen over Bjerkvik, og så til Narvik, eller fra Ballangen fra sørsiden. Slik at de allierte, de følte to strategier, og for sikkerhets skyld så var de ikke koordinert med nordmenn som ville gå i fjellet, altså fra Bjerkvik til Bjørnfjell. Og det er interessant, fordi at general Dietl, han så likt på dette. Altså, de hadde selvfølgelig ikke diskutert det, han og Fleischer. Men verdien av Bjørnfjell så de likt på. For begge mente at Bjørnfjell var viktigere å innta enn Narvik. For som de resonerte, behersker du Bjørnfjell, så er det bare et tidsspørsmål før Narvik faller. For det er en isolert øy der nede. Men tar du Narvik, så er det ikke noe tidsspørsmål om for Bjørnfjell du faller. Det er en beinhard kamp å ta Bjørnfjell, for det er krutesterkt terreng. Kanskje noe av det sterkeste terrenget du kan kjempe i mellom Narvik og Bjørnfjell. Uansett på hvilken side, nord- eller sørsida, prøv å tilnærme det. Slik at Bjørnfjell vil jo senere vise seg at å være et helt uvurderlig område for å bringe frem forsyning i luftveien for tyskere. Så det er litt synd at ikke dette ble erkjent av de allierte tidligere. Men Fleischer var urokkelig, så han startet jo fjellkrigen da 6. brigade gikk Gressdalen og opp på Kubergplateauet og fortsatte mot Bjørnfjell. Men 7. brigade svinget over Roas med ned i Bjerkvik og så krøp opp mot Sirkelvannet, altså litt mer på sørsiden av plateauet og oppe der. Så kampen i Høyfjellet, den hadde jo begynt allerede 1. mai, og den fortsatte da 21. mai etter den pausen. Situasjonen er altså da den rundt om 20. 21. mai, at 7. brigade, Alta Bataljon, hadde tatt Lillebalak. Noen dager før hadde Trondheims bataljon og Lyngen bataljon kommet opp på Store Balak og Kopperfjellet. Og Neverfjellet og tatt det, ikke Kopperfjellet, men Store Balak og Neverfjellet og fått fotfeste opp og der. Og begynt å presse tysken vekk fra hele plateauet. De beit seg fast der, slik at kampene var ganske innbitt frem til mellom 17. og 21. Men så rundt om 22. da var, kan si at da var Neverfjellplateauet, som jeg kaller det, på norske hender.
Og da ble det altså en stridspause. Historikeren kaller det for den tapte uke, og det er vel her de kritiserer, kan du si, Fleischer, kanskje mest at han ikke var mer offensiv og satte inn støtet da. Fleischer og vurderte at situasjonen var ganske alvorlig for soldaterne, at han mente at de holdt ikke ut. De hadde helt på nå siden, ja, faktisk 24. Mai da. Og nå var det altså en måned senere og trengte hvile før man gikk videre. Men det var Berg ganske uenig, og det viser seg jo at soldatene tålte mye mer. Men det er klart, dette var ikke lett. Det kanskje hovedårsaken til pausen var at Fleischer mente at forsyningslinjene måtte legges om. De gikk jo ifra Lapphaugen på 6. brigade over Gressdalen og så opp fjellet og opp og ned fjellplateauet. Mens det var den ene bataljonen som ble forsynt derfra. Men Sundnes bataljonen, som var mer øst, den ble forsynt ifra Bones i Salangsdalen over Raudalen og opp Brattbakken og opp, og det var jo en... Det var to helt forferdelige forsyningslinjer. Så han mente at man skulle legge dem opp og ta forsyningen ned til Bjerkvik, og så følge den samme traséen som tysken hadde sin forsyning fra Bjørnfjell nedover, men bare motsatt vei, opp Vassdalen, opp til Fiskeløsa, Sirkelvann, og så skulle man omlastingsstasjoner der, og så furnere fjellplateauet derifra. Aller helst så ville Fleischer ta forsyningen ned til Bjerkvik, laste dem ombord i skøyte og gå inn til Trældalen, og så følge den gamle Andersveien, altså faktisk nuværende trasé til E10, opp mot Sirkelvann, og så lager omlastingsstasjonen på fra den siden. Den franske bataljonen ble jo sendt dit med det for øye å åpne opp den veien, men klarte jo aldri det. Tiden arbeider mot Fleischer. Det er jo ingen tvil. Vår løsning har satt inn, det kom varme, og all den snøen begynte å smelte. Og vannene gikk opp, eller først med betydelig overvann, ut i slutten av mai. Og da de da fortsatte i slutten av mai, altså angrepet mot Bjørnfjell, så var det helt klart at det var det østligste, altså det nordøstligste alternativ, fjellalternativet, som da ble fulgt. Det som Oberst Berg hele tiden hadde ivret for å holde. Han hadde jo blitt beordret til å trekke styrken ned til Sirkelvann, fra å gi opp plateauet. Men han hadde bortimot nekta, eller det fremstilles i historiebøkene som en konflikt mellom han og Fleischer. Jeg vet jo ikke hvor seriøst det egentlig er da, men han hadde anmodet for å beholde en sterk styrke oppi på Kopperfjellplateauet for å sikre østover, at ikke tysken skulle sette inn et motangrep. Og det fikk han lov til. Og som det står i boka til biografien over general Fleischer, som general Torkel Hovland skrev, så står det at han beholdt sterke stridspatruljer. Og han ga en ny fortolkning av hva en sterk stridspatrulje var, for han holdt en hel bataljon der oppe. Altså han beholdt Lyngen-bataljonen der oppe. Slik at da det senere gikk opp for Fleischer at man kunne ikke fortsette over, skal vi si, Fiskeløsa, Sirkelvannet opp mot jernbanen, for de begynte å gå opp, du måtte opp i høyfjellet for å komme videre mot Holmvann, og skulle du ta Bjørnfjell, så måtte du trekke da styrken tilbake opp til Kopperfjellet og følge det alternativet, og da var det gått en uke. Jeg tror nok det er en forklaring. Guttene trengte hvile, han ønsket å legge om forsyningslinjen, så gikk ikke det. Men jeg tror også det er en tredje faktor som vi har lett for å overse, at det var behovet for hvile. Han hadde ingen reservestyrke. Altså de stridende avdelingene som hadde vært i front fra 24. De var enda i fronten fra første, en måned senere, uten en eneste ombytte av avdelingen. Amerikansk forskning fra siste verdenskrig sa at en avdeling holdt to uker ved fronten. Da måtte den byttes om tilbake og reorganiseres, hvile ut, før den kunne stendes frem igjen. Og her hadde de holdt det gående i 4-5 uker allerede. Slik at det er ganske forståelig at det ble en slitasje som var større enn stor. Det er synd, fordi at Skjetrevisjonen hadde to sterke bataljoner i Øst-Finnmark. Det var Varangerbataljon på 1100 mann, nesten 1100 mann. Det var kanskje den sterkeste bataljonen de hadde i hele det norske forsvaret i 1940. Og i tillegg til IR-14-bataljonen som lå der. Men Ruge nekta å la han få overføre den da han ville det i børjan av mai. Og som Ruge sier i sin bok, han skrev der,
at jeg sørget i hvert fall å stoppe det, for at man skulle ikke svekke forsvaret av grensa mot Finland eller Sovjet den gangen, for de frykta at det samme kunne skje, sånn at Sovjet gikk inn i Øst-Finnmark som de hadde gjort inn i Finland. Men det mener jeg en russefrykt som var ureell i det tilfellet, på den måten at om Sovjet hadde angrepet Øst-Finnmark da, så hadde ikke en bataljon fra det betytt noen ting som helst. Men å overføre han til som en frisk bataljon til Narvik-avsnittet, det ville vært en utrolig styrke for 6. divisjon. For da kunne han tatt ut avdelingen og byttet dem og fått dem tilbake noen dager med hvile før de vekslet på det. Og fått en helt annen kampkraft i siste fase opp mot Bjørnfjell. Men i alle fall, det gikk ikke slik. Og i slutten av mai så begynte de da å sette inn støte på nytt og angripe Bjørnfjell over det fjellalternativet som var opp mot Holmbanen. Og da var situasjonen at Alta bataljonen, altså 7. brigade, som den egentlig bare bestod av, de skulle være bindeleddet mellom den franske bataljonen som gikk opp fra Trældal. De angrep over Fiskelausa og ned mot Skitalshøgda. Og opp mot Skitalshøgda og ned mot øvre del av jernbanen, overkant av nedre jernbanen og neddelen altså øvre del av nedre jernbanen og øvre jernbanen. Slik at de angrep server, der var det faktisk tyske styrker også på nordsiden av jernbanen innledningsvis. Så der hadde de ganske harde og bittre kamper, Alta bataljonen der. Den styrken som de hadde mot seg, det var faktisk da restene av de to bataljonene som de hadde, 6. og 7. brigade hadde kjempet mot helt siden 24-25. April. De var trukket ned i Haugfjellet. Og forsvarte nå Haugfjellet på sørsida jernbanen som var begynt å gå opp. Dahl ville jo gjerne forsere jernbanen, men han kom seg jo ikke over, for på det tidspunktet var jo ikke jernbanen, øvre og nedre jernbanen i ett, som de var nå, men det var en ganske stri strøm imellom dem, og den var gått opp, og han kom seg ikke over den. Men han ville lage flåta av soveposene. Han fikk faktisk frakta opp et helt tonn med halm. Man skulle døtte inn i soveposene og lage flåte. Og frakte folket over den strømmen med. Men det ble altså aldri forsøkt, og det tror jeg vi skal være glad for. For det måtte ha vært en risky affære, for å si det mildt. Jeg tror faktisk ikke det hadde gått, fordi at det lå ut og salt stridende styrker med automatvåpen på andre siden. Men de ble altså liggende mot hverandre, Alta bataljonen på nordsida av jernbanen og gruppe Winders med de to første og tredje bataljonen som hadde da vært i strid mot nordmenn hele tida, på sørsida og i forsvar av Haugfjell. Mens da den 6. brigade som nå gikk under Kuberget og inn mot Holmbanen, de kom i kamp på nordsida av Holmbanen, høyde 6-20. Det er vel som jeg blir omtalt kanskje noen av de bittreste kampene under hele felttoget fant sted i de ugjestmilde fjellstrøkene der rundt om Holmen. Vi er jo i betydelig høyfjell nå, langt over tregrensa fortsatt, med betydelig snømengder som var. Men der kjempet de beinhardt i månedsskiftet mai-juni og den første uka av juni. Men de klarte altså langt, sakte men sikkert å presse tysken tilbake. Og de var vel sågar så langt sør på høyde 698, som da er i nordranden av Rundfjellet. Rundfjellet, for vi som kjenner terrenget der oppe, er jo nærmest en uinntagelig festning. Det er jo en ganske bratt fjellskråning som på flere hundre meters høyde. Slik at der må du altså kjempe deg i motbakke, for å si det mildt, over lengre periode. Og antagelig relativt sånn lett å forsvare. Det må vi kunne tørre å si. Men de kom ikke så langt, for kampene endte ut på høyde 698, som praktisk talt lå på grensen. Altså den høyden går jo på begge sider av grensen. Og de var sågar over på svensk side, hvor de ble påpekt det av de svenske grensevaktene som lå der, og påpekte at de hadde vært på feil side av grensen. Så det var liksom da det ebba ut henimot 8. juni, da det endte ut, da krigen stod på. Det må jo være, det har ofte vært sagt at da kapitulasjonen var et faktum, altså den 8. 9. natt eller 9. skulle stoppe, så gråt soldatene, de var vantro, for de hadde kjempet helt siden 24.
april, og det var snakk om bare noen timer før de hadde tatt tysken. Det nok en overdrivelse. Jeg tror ikke at det var noe såkalt walk in the park å slå tysken i Rundfjellet. De fleste synes å tro at det var de gamle styrkene fra Oberst Winders, altså en gruppe Winders, som fortsatt lå der, men det var ikke det. De var i Haugfjellet, som jeg har sagt tidligere, og hadde Alta-bataljonen foran seg på andre siden av jernbassystemet. Det var kommet henimot 1000 fallskjermsoldater, eller soldater med fallskjerm, ned på Bjørnfjell. Og de var frisk, godt utrustet, masse automatvåpen, til og med høybitsere var landet der, og et betydelig ledelsesapparat. Det var gruppe Slebrygge som ble satt opp i Rundfjellet, og det var de som stod mot 6. brigade i sluttfasen av krigen. Så jeg tror det skal bli en relativt hard batalje før de hadde klart å nedkjempe gruppe Slebrygge også. Og da må vi ha med at for å kunne lykkes med det, så må vi ikke glemme at på sørsiden av Rombaksfjorden, så har jo polakkene gått opp fra Beisfjorden og opp i fjellet og skulle slå seg ned mot Silvik. Og de skulle linke opp mot den franske bataljonen som var gått opp fra Narvik og presset etter at de hadde gått i land den 28. der, som vi nok skal snakke noe senere om. Men de hadde jo presset tysken opp langs linja, slik at franskmenn og tyskmenn ville møtes i området Silvik-Rombak ved en av Rombaksfjorden, og skulle angripe da Bjørnfjell fra sør. Og jeg tror nok jeg tør si at det er min absolutte overbevisning som gammel infanterist at skal du ta Bjørnfjell på en rimelig fornuftig måte, så må du angripe på to akser, både fra nord over Rundfjell og de sluktene der mellom Rundfjell og Haugfjell. Muligens at du må svinge innom Haugfjell også. Og i tillegg må du angripe fra sør over Rombaken Katratfjellet og gå ned i grusgropa, for der har du et terreng som favoriserer angriperen. Og det var jo det som da var den opprinnelige planen. Men den ble jo ikke gjennomført på grunn av at de allierte trakk seg ut. Men det var nok ingen enkel affære. Men jeg tror de hadde klart det. Det er jeg ganske så trygg på. Det er mange andre refleksjoner man kan gjøre seg når man ser sånn i ettertid på det. Det var jo en betydelig alliert styrke med ikke mindre enn 12 bataljoner, som egentlig aldri kom med i krigen på en ordentlig måte. Det var, eller bare delvis og i perioder. Det var jo de franske fremmedlegionærene som inntok Bjerkvik og senere Narvik. Og så var jo polakkene som angrep Ankenesfjellet. Britene var jo bare noen dager med en liten styrke på Håkvik, Ankenes siden i begynnelsen av mai med. Og franskmenn var jo med litt over øse, for å bruke det ordet. Men det var jo ikke mye futt i de styrkene der. Jeg kan ikke fri meg for at mangel på koordinering mellom de allierte og 6. divisjonen var en avgjørende faktor for at tysken egentlig ikke ble likvidert eller slått lenge før. Som jeg har vært inne på, så hadde de allierte to strategier, og de hadde ingen koordinering med nordmenn. Altså 6. divisjon drev sin egen krig i fjellene mot den tyske hovedstyrken. Og hadde de opptrådt på en annen og mer koordinert måte, så jeg er rimelig sikker på at man kunne ha gjort det annerledes. Det jeg i første rekke tenker på, det er at da general Butuar kom opp i slutten av april, så dro han jo til Harstad og hadde møte da med general Mackenzie og Lord Cork. Og de ble enige om en rekognosering på fjorden for å finne ut hvordan han skulle bruke styrkene. Relativt mest effektivt. Og de rare var jo at de behersket jo sjøen fullstendig. Ikke? De var jo innom både på Herjangen og på Ofotfjorden og patrullerte landet langs Narvik og over til Øyo. Uten at tysken kunne gjøre noe, selv om de var på landsiden. De hadde ikke tyngre våpen til det her. Så det er en sånn merkelig situasjon. Da han ser jo det samme som vi i dag vet, at kysten var ikke besatt overalt. Slik at han sier jo da underveis der til Lord Cork at la oss gå i land på Øyjord, for der er det åpenbart det beste stedet. Og det får han støtte for. Og når han kommer til Harstad og får laget seg en plan og går til første dagen av mai, går inn til general Mackenzie og sier dette til han, så får han tommel ned med en gang. Nei,
Det kommer ikke på tale. Du skal ha, ta kommandoen over alle de allierte styrkene på nordsiden av Rombaksfjorden. Og du skal gå og ta Bjerkvik. Og slik ble det. Det var ikke noe diskusjon, det var ikke noe mer overlegning om hva som var riktig eller galt. Og han begynner å planlegge med det for øyet. Så var det fremmedlegionen kommet i mellomtida. Og både Lord Cork og general Betuar, de hadde jo allerede da, i början av mai, innsett at den verdien av de franske styrkene på land var jo begrenset. Så allerede sies det, eller står det i historieboka, at allerede 3. mai så hadde de et møte. Da hadde de vært i kamp i Lavergdalen i 3 dager, og allerede da begynte frostskadene, og de så elendigheten, kommet ut at sånn her kan det ikke gå. Så allerede 4. mai så blir Lord Cork og Betuar enige om at franskmenn skulle bare lunke med nordmenn over Røse. De skulle ikke anstrenge seg så mye, for det var ikke noe for dem. De skulle finne en annen måte å anvende de franske og allierte styrkene på, altså mer med skip og landsettinger. Og da er det at denne ideen om å bruke sjøen og de allierte skipene og landsetter på sjøen kommer frem. Og det var jo første gangen i historien faktisk at du får et angrep mot besatt strand fra krigsskip som har en landgangsstyrke. Og vår artilleribeskytning er altså skipsartilleri som beskytter. Det var jo i Bjerkvik den 13. mai. Så man kan jo si mye om det at ut fra sånn militærstrategisk så var det en nyvinning. Selv om det var en katastrofal effekt av det på sivilbefolkningen, dessverre. Og man kan si at den militære verdien av selve angrepet, den var jo minimal, for dette kunne man gjort på en helt annen måte. Så jeg klarer ikke å fri meg for det at Lord Cork hadde rett. Hadde man gått i land på Øyjord, i stedet for i Bjerkvik, skulle man gjort det ganske tidlig i mai, og fått en strategisk fordel som nesten ikke var til å forstå at man ikke så. Fordi at da kunne man ha kjørt en styrke frem mot Bjerkvik og skjert av veien den veien, da hadde du brutt Bjerkvik-Narvik. Og så kunne du ha kjørt en styrke opp i Eisvikskaret og sikret mot Fiskeløsa den veien. Og fra nord, så ville jo 6. brigade komme, da kunne du ha skjert av aksen Bjerkvik-Bjørnefjell i området Fiskeløsa-Sirkelvann. Og du i realiteten hadde da isolert både Bjørnefjell og Bjerkvik på mange måter. Og i en eller annen fase av dette her, så kunne du da gått over fjorden til Narvik. Og da er jeg jo enig med oberstløytnantene Berg og Volland, som skrev den boka Fjellkrigen på slutten av 90-tallet. De skriver jo der at de kan ikke forstå hvorfor man skulle angripe Ornes. Det absolutt det vanskeligste, smaleste og bratteste og mest utilgjengelige terrenget skulle man angripe oppover ved å gå. Hvorfor ikke gå i rand på Strømsnes, en par kilometer lengre øst, hvor det var flatere, snillere, du kunne utvikle avdelingen i bredden, og du kunne utflankere på en helt annen måte, og sette deg fast der og kutte jernbanen mellom Narvik og Bjørnfjell. Og samtidig angripe over Ankenesfjellet der, som det ble gjort da, og avskjære i Beisfjorden slik at du kunne av den veien. Og på den måten så vil du ha følt på mange måter en klassisk divisjonsstrategi fra senere, altså perioden etter krigen, nemlig at du først stanser du fienden, det hadde du gjort ved Lapphaugen, så deler du han, det hadde du gjort ved Bjerkvik, Narvik og Bjørnfjell, ved de plassene jeg nå snakker om, jeg går langt på Øyjord, og Fiskeløsa og Vesfjorden, og så slår du dem enkeltvis. Og det er en strategi som er rett og slett er bra sikker på. Jeg tillater meg som aldrende major og infanterist og så si det at det var nok ikke generalenes kompetanse det skortet på, men det var hele planleggingen som var i ulaget helt fra starten av, helt fra lenge før de dro fra England. Og de kom seg aldri tok aldri inn den slaken, den satt seg aldri ned og diskuterte hva er mest fornuftig å gjøre, og det var jo aldri en diskusjon, det var jo aldri noen planleggingskonferanse eller strategiske diskusjoner mellom nordmenn og de allierte om hvordan utnytter vi styrkene våre best. Jeg er så sikker på det at jeg tillater meg å si det nå, at hadde man gjort det, så hadde man vel sett sånn noenlunde på samme måte som jeg nå har skissert dette her, for det man kunne ikke ha unngått å ha gjort noe annet. En annen ting, og en helt annen ting, det er jo at, da, som understreker det jeg nå sier, det er jo at da polakkene kom med de 4 bataljonene, så ble de jo sendt til Tromsø. De visste jo ikke hva de skulle gjøre med dem. Og det var snart å sende dem til Øst-Finnmark.
Men da var det at divisjonen sa nei. Der har de altså ingenting å gjøre, og det ble altså, Ruge var enig i det da. Og så ble de da spredd litt her og litt der, for de etter hvert ble satt inn på Ankenes etter hvert. Så det er klart at med en sånn styrkedisponering, altså så tilfeldig som det åpenbart var, så er det ikke rart at det gikk som det gikk. Og her må vi også være klare at general Fleischer allerede i slutten av mai hadde tatt for seg hva skjedde i Trøndelag. Det lå jo utenfor hans område, men han fikk jo en henvendelse fra Oberst Getz, som var sjef for 5. brigade i Nord-Trøndelag. Altså, de allierte på Hugo Dilan i Midt-Norge også, og skulle angripe Trondheim fra nord, og fra sør, Åndalsnes og fra Namsos. Men han hadde fått henvendelse om ikke han kunne avgi deler av Sør-Helgeland til nordtrønderske kampområder, slik at han hadde litt større terreng å gruppere styrkene sine på. Og det hadde Fleischer sagt ja til. Og vi må huske at Fleischer hadde vært regimentsjef i Sør-Hålogaland, infanteriregiment, i mange år, og kjente terrenget på Sør-Helgeland bedre enn noen annen. Og han visste hvor sterkt det var, og hvor avgjørende det var å forsvare Nord-Norge ved å ta kampen opp så langt sør på Helgeland som mulig. Så han ga det frivillig over til Oberst Getz. Men så i slutten av april så sendte han melding til han at hvis det skulle, for han begynte å få melding om at det her var i ferd med å gå galt der nede, så må du i gang sette kommunikasjonsødeleggelser både av jernbane og vei imellom Grong og nordover inn i Nordland. Og dette gjør ikke Oberst Getz. Han bestrider at han har rett å gi han den ordren. Og så begynner de å diskutere på det grunnlaget. Og det går så langt at Fleischer sender en melding ned og sier at hvis du ikke gjør det, så tar jeg IR-14-området, altså Sør-Helgeland, fra deg. For dette må forsvares og gjøres på en ordentlig måte. Og så blir det kapitulasjoner nede, og det hele renner ut i sanden. Slik at Fleischer var klar over nødvendigheten av å styrke Sør-Helgeland relativt tidlig. Ruge, når han kommer da nordover, han er også klar over dette her. Og i det møte som Ruge og Fleischer har med Lord Cork 16. mai, så tar de jo nettopp opp forsvaret av Salten og Helgeland og Rana. At de mener at de allierte ikke forstår verdien av å forsvare dette her. Og britene kom jo med de såkalt independent company, som de lager så sterke, uavhengige kompani på en 200-300 mann som skulle være i selvstendige kampgrupper, og kom med 5 slike ny kloninger, helt der på siden av i avdeling, som de spredde nedover der, men de hadde jo ingen effekt i realiteten. Det jeg mener å si er at hadde de fått området seg på samme måte som om et koordinert angrep på Narvik, så er jeg ganske sikker på at deler, for ikke å si hoveddelen av den allierte styrken, ville blitt satt inn i Nord-Trøndelag eller sør på Helgeland i slutten av april, i stedet for på Narvik-avsnittet. Jeg er helt sikker på at ved å gjøre det, så hadde de isolert Narvik fra sør på en måte, og 6. divisjon kunne ha klart å likvidere den tyske styrken alene, kanskje med hjelp av de 2 franske fremmedlegionærbataljonene og sånt. Men når jeg sier det, så er det fordi at jeg er i trygg forvissning om at den allierte sjøkapasiteten ville jo ha stoppet tysk sjøkapasitet eller sjøaktivitet på kysten nord om Sør-Helgeland. De hadde jo tatt opp den kampen der nede. Og det samme ville jo da være med fly. Det var jo Værnes som på mange måter var helt avgjørende for om tysken skulle lykkes. Det var jo Værnes som var flyene derifra. De kom jo sågar fra Sola, ved Stavanger, etterforsynte ved Værnes og fløy nordover. Senere så lagde de feltflyplasser i Hattfjelldalen, og da Bodø falt, så var jo flyplassen så langt nord som til Bodø, og da var muligheten for å holde Narvik, den var jo i realiteten borte på det tidspunktet der. Så det her er jo på mange måter litt sånn fabulering i ettertid om hvordan det kunne ha gått, men Når vi, jeg synes vi kan koste på oss det, fordi at det har noe for seg å se det på den måten. Det er jo det man heter på historisk, heter kontrafaktisk historieskriving. Men hvis man bare ikke går for langt og går helt ut på viota, så har det noe for seg, fordi at det er jo helt åpenbart at styrkemessig så utgjorde den allierte styrken var jo på 24 000 mann her oppe. Med 12 bataljoner hvor halvparten var på land. Og 6. divisjon hadde 10 000 mann, hvorav halvparten var også landkamp. De var jo langt over den tyske styrken som maksimalt var nærmere 6 000 mann, men de mistet jo mye underveis. Altså. Så med en bedre samordnet militær koordinering og strategisk tenkning, så ville den tyske styrken ha blitt slått langt tidligere enn han
var i ferd med å bli, for å si det på den måten.